God dag. Ja, god dag. Ja, nå skal du høre en ting. Jeg kommer fra kremasjonsforeningen. Ja. Vi skal ha et karneval. Artig. Og, ja, og hele skal avsluttes med et fyrverkeri. Ja, ja. Og jeg lurer på om det har de. Det har vi. Det står utenfor gulvet. Nå skal de høre, det er altså en, jeg kan tenke meg, jeg så sist vi hadde kremasjonsforeningen, sist vi hadde karneval, ja. Så var det en rakett. Ja. Den var litt lang, og den hadde to sånne små rombeformete celler nærmest. Ja, også en liten rød dings på toppen. Ja. Den var veldig fin. Ja. De vet ikke hva den heter. De har ikke den. Den heter Nattflyveren. Nattflyveren. Den har de ikke. Nei. Men har de noe annet da? Ja, jeg er ute etter noe som... Vi har en kvalitetsvare her, oi, oi. Som er veldig morsom. Det er særlig den jeg sikter til. Den heter, den heter Flyvende Palme. Flyvende Palme? Ja. Yes, hva sier den? Hva sier den? Når man... Nei, når man... Hva sier den? Jeg mener når man... Når den går opp? Ja, du må jo si noe. Bang, sier den. Bang. Bang. Ja, altså, jeg mente, jeg husker, det var en sånn stor rakett. Den lignet på den, men jeg, den sa sånn... Ja! No! Nei! Ja! Den er gått ut fra fabrikanten. Er det? Men jeg har en... Jeg har ikke noe annet som er litt større, da. Jeg har noe litt større, ja. Ja. Og den der, ja. Det er den som sier... Hva, den heter... Den sier... Haha, den husker jeg! Det er den som man setter opp en flaske. Og så... Kom, og så... Se meg! What? Ting! Forskriftene. Hva heter den? Den heter Natthyleren. Natthyleren, ja. Og er vekk fra lager. Og du har ikke den på lager, nei. Men jeg har noe, ja? Som jeg tror kanskje kan hjelpe. Ja, hva? Den heter Glasnost. Glasnost? Ja. Den er det enda større? Den er forholdsvis raus og romslig, altså. Hva sier den? Hva sier den? Man setter den ned, og så borti. Ja, så sier den. Og så sier den. Så. Det må jo si noe oppe der også. Den går jo høyt opp, gjør det ikke det? Den går forholdsvis høyt opp. Ja, men hva sier den der oppe? Der oppe? Ja. Ikke litt lenger ned. Nei, høyt opp. Den kommer opp. Det er der den sier. Den sier... Da skal jeg få 12 av de. 12 av de! Her har de penger, du skal holde. Vær så god. Vær så god. Ta med disse også, da. Tusen takk skal de ha. Lykke til. Ja, og de også får jeg de beskjedde. Ja. Tusen takk. Ja. Og så et øyeblikk. Ja. Den sier det nesten før den lander.